Boston. Combien, mon gelette? Da står jeg her med Jon Morslett. Nordmarkstraveren 2014 historie, og i et nydelig vær her så har vi da tatt imot løperne i dag. Og da, Jon, kan du fortelle litt om dagens løp? Hvordan var det? Jo, ja, det var, starten var veldig fin. Gikk fin tempo og følte meg fin. Og så etter sånn 6 kilometer så stusset jeg litt på at det var så langt igjen. Da hadde jeg løpt 6 kilometer, og det var liksom 10-11 igjen, stod det vel? 11 kilometer igjen. Eller 10 eller 11 i hvert fall igjen, så stusset jeg på avstanden. Og så kjente jeg meg ikke helt igjen, men jeg bare følte med alle sammen. Så liksom etter 8 kilometer så stod det en klinge med folk. Så viste det seg at nesten hele løpet, samtidig løperne hadde løpt feil. Ja. Og da, jeg visste ikke at hele løpet var feil, men jeg mistet litt motivasjonen da, så jeg satt vel ned farten ganske mye, så det var litt, det ble en mislykket dag, men det var en veldig fin dag å løpe i da, det var det. Det er jo veldig klart at det her er en stor blemme i morgen for disse her som arrangerer Nordmarkstraven, og få et sånn, men hva tror du er årsaken til det som har skjedd nå? Er det menneskelig det som er gjort her, eller? Nei, det er noen som sier at det er noen som har vært også, smart på bakken med sånn pil, feil vei, som har boykottet løpet i natt eller noe sånt. Så her er det altså folk som ikke vil løpe om det beste, og det er veldig trist at sånn skjer i et ganske dyrt løp også, i tillegg. Ganske dyrt løp, og mange har satt seg, og jeg har i hvert fall et av mine mål, altså løpet litt fort i dag. Jeg følte meg fin i dag, så det var litt synd da. Jeg tror det er veldig mange andre som føler som deg, som er veldig fortvilet over det her. Det her var ikke noe særlig gøy. Og nå hadde jo ikke du det veldig gøy i fjor heller på fjorårets løp. Nei, jeg hadde ikke det, så, men jeg imponerte over Espen og Tina sånn, som beholdt motivasjonen oppe og ga full pinne inn. Men jeg tok det litt pent og tok en telefon og litt sånn, så jeg mistet litt. Men siste kilometerne så fullførte jeg løpet da, så jeg kom meg i mål. Vi kan jo si at folk løpte altså fra 1-2 kilometer lenger enn normalt sett. Folk kom i mål sånn 10-15 minutter dårligere enn i fjor, så derfor så kan ikke vi sammenligne de tidene jo med fjorårets løp. Nei, så var det veldig mange som mistet motivasjonen nå, men det var en fin dag å løpe på, for det var litt positiv mot slutten her. Og uansett, Sindre Burås han vant med 1.05, Includia hadde Espen Andersen på beste plassering på rundt 1.24, og Tine Wilkens Jernberg 1.30 blank. Greit, da sier vi takk til Jon, så får vi ha lykke til på neste løp. Det må vi.